Dette her er en lynrask oversikt over 23 studieteknikktips som jeg har samla i løpet av de åra jeg har undervist, og også basert på egen erfaring. De er litt overfladiske i den forstand at de går ikke i dybden på noen av dem, men la meg bare rase gjennom dem så dere får en oversikt. Statistikk viser de at heltidsstudenter bruker grovt sett 35 timer i uka på studier. En fulltidsjobb er 37,5, som vi vet. Mitt tips 1 er å bruke kanskje mer enn en full uke, f.eks. 42 timer per uke. Og hvis vi bruker da 6 dager i uka, så er det en 7-timersdag, som vi mener er helt innafor. Der kan det være andre meninger. Så det er knallhard jobbing som gjelder, og ingenting annet. Tips 2. Ha en timeplan. Les og jobb når du er mest aktiv, og lag en timeplan som passer med dine rutiner. Å få rutiner slik at arbeid med studier blir en del av hverdagen din, det er et veldig godt tips å få det inn i hverdagen din. Tips 4. Dato og oversikt. Få oversikt over frister og data, eksamen og innleveringer helt i begynnelsen av semesteret. Tips 5. Leseteknikk. Få oversikt over teksten, se gjerne på innholdsfortegnelse og hør det sjøl i teksten. Reproduser gjerne det som blir sagt. Tekstmarkering. Da er det bare nøkkelord og nøkkelsetninger som markeres. Og husk, ikke marker for mye. 10% er mer enn nok. Sammendrag og begrep. Gjerne lesefag. Da kan det være bra å øve overfor andre, eller bare øve overfor deg sjøl foran speilet, og presentere dette her muntlig for deg sjøl. Tips 8. Notatteknikk. Ikke noter alt som står på tavla, for det er vanskelig å notere samtidig som du absorberer alt sammen. Og i Mat100 f.eks. så går vi stort sett gjennom det samme som kompendiet, og da er det ikke noe vits å notere alt. Spør foreleser eksplisitt i det faget du har, på hvordan notatteknikk han eller hun anbefaler. Tips 9. Legg vekk mobiltelefon. Du ødelegger også for andre. Det er en sannhet som er også vitenskapelig dokumentert, og som vi tror stemmer med naiv intuisjon for de fleste. Konsentrasjon er en dyd. Å lykkes med studiene, så må man greie å konsentrere seg. Det er en egen kunst. Og gjør én time om gangen, ikke multitask. Tips 11. Les oppgaver. Du får ikke poeng hvis du ikke svarer, når du svarer på andre ting enn oppgaver. Så forstå oppgaver, det er viktig. Tips 12. Ikke alltid, men veldig ofte er det å forstå oppgaver det vanskelige. Og når du har brukt derfor tid på å gjøre nettopp det, forstå oppgaver. Ofte, men ikke alltid, er det slik at når man forstår oppgaven, så er svaret veldig enkelt. Skriv fint. Jeg har en påstand om at 20% av dere får én karakter dårligere fordi at dere skriver rotete, og da særlig i forbindelse med matematikk der vi har brøkk og etasjestillere, flere etasjer og flere brøkker, så blir det rot hvis dere har i hodet deres når dere også har rot i skriften deres. Så skriv oversiktlig og ha god plass på arket. Noen ganger tar det lang vei fra man leser oppgaven til oppgaven er løst. Og en del studenter ønsker å lande konklusjonen altfor tidlig. Så tren dere opp med å holde igjen hestene, og ikke lande konklusjonen før dere må. Ryddig. Ha en ryddig pult, da er min påstand. Da er det også ryddig i hodet. Fjern alt som ikke har med faget å gjøre. Ha kun eksamenshjelpemidlene oppe. Og for Mat100 sin del så er det da kalkulator, kompendium, penn og papir, og faktisk ingenting annet. Organiser PC-en. Ta vare på det kursmateriellet dere får i de forskjellige fagene. Ta vare på det så dere har det, og finn det lett tilgjengelig i senere kurs. Eller om dere ønsker å ha det på papirform, helt i orden, men ha et system på det hvis dere foretrekker f.eks. ringperma. Dette her er som et eksempel mine notater fra 1998, fra mine glansdager, og jeg hadde disse her nå. Notatene kan nesten reprodusere det faget som vi hadde for 20 år siden. Jobb eller ikke, det er dere som bestemmer. Det er mange studenter som har jobb. Min anbefaling er dropp jobben. Konsentrer dere om studentene. Vær heltidsstudenter og vær profesjonell student. Tips 19. Gamle eksamensoppgaver. Det er kanskje det tipset som er best med studentene. Simulere at du har eksamen. Sett av 4 timer. Rett deg sjøl og gi deg sjøl karakter. Forstå, ikke pugg. Bruk tid på å forstå og finn forklaringer på hvorfor det er sånn som det er, og prøv å forklare det med egne ord. Da sitter det mye bedre.
Sjøldisiplin. Legg vekk mobilen, lag avtaler med deg sjøl. Bruk gjerne lørdager som arbeidsdager. Ha gode arbeidsplaner og disipliner, og skriv kontrakt med deg sjøl, og gjerne gi deg sjøl en belønning. Repetisjon. Å systematisk repetere, det er da det sitter. Så ikke bare sprengles dagen før. Jobb jevnt og trutt gjennom hele semesteret, og repeter gjerne det som var i tidligere deler av semesteret. Spør emneansvarlig om studieteknikk i spesifikke fag. Det er veldig mange forskjellige fag, med veldig mange forskjellige måter å studere på. Noen er lesefag, noen er regnefag, noen er praktiske fag. Og spør foreleseren om at han eller hun kan gi dere studieteknikktips. Det tror jeg er et generelt og godt tips. Lykke til med studiene ved Høgskolen i Molde.